ikke så lurt egentlig, og særlig i, med tanke på at dette her jo noe som virkelig grunner, altså. Vi skal hilse på en kar som heter Jakob Astorius, og han var bassist. Og han revolusjonerte egentlig litt dette her med å spille bass, for han flyttet mikrofonen på sin Fender Jazzbass litt lenger ned. Så ble det litt mer melodisk, og det ble fantastiske klanger. Og vi skal få høre en, egentlig to låter ut av en sammensetning av tre. Den starter ofte med noe som heter America. Vi skal få høre Soul Intro, og vi skal få høre The Chicken. Vær så god. Thank you.
Tusen takk for en fantastisk flott konsert dere, både røde og blå musikanter. Og den for den som ikke har fått nok, så det mer å få den 16. desember I Høvik kirke, da det julekonsert. Velkommen da, og tusen takk for I kveld alle sammen.